Assalaamu calaykum Soomaali weyn aan caawino walaasheen Maria Cabdi oo wiilkeeda dowladda Norway ka qaadatay 15 sano ka hor oo foomka u buuxiya mudaharaadka 2 Febraayo saacada 3 galabnimo ama 15 ka soo qaybgala reer Oslo iyo nawaaxigeeda. Stopp menneskerettighetsbruddene mot Maria Abdi Ibrahim. Norge skal være en rettsstat som respekterer menneskerettighetene. Likevel har den europeiske menneskerettsdomstolen, EMD, 2 ganger slått fast at Norge har krenket en mors grunnleggende rett til familieliv. Maria Abdi Ibrahim fikk sønnen sin adoptert bort mot sin vilje, og norske myndigheter sviktet både henne og barnet. Maria Abdi Ibrahim kom til Norge som ung mor med håp om en trygg fremtid for seg og sønnen. Da han var bare 10 måneder gammel, ble han tvangsplassert i et fosterhjem. 3 år senere ble han adoptert bort til en familie med en annen etnisk og religiøs bakgrunn enn sin egen, til tross for at moren ba om at han skulle vokse opp hos slekt eller i en familie som kunne ivareta hans kulturelle og religiøse tilhørighet. Hun kjempet for sønnen sin, men møtte et system som overkjørte hennes rettigheter. I 2019 ble Norge dømt i EMD for brudd på artikkel 8 i den europeiske menneskerettskonvensjonen, EMK, som beskytter retten til familieliv. Likevel skjedde det ingen reell endring. I 2021 måtte saken behandles på nytt i EMDs storkammer, hvor Norge igjen ble enstemmig dømt for å ha krenket hennes rettigheter. Norge har internasjonale forpliktelser til å respektere menneskerettighetene. Når EMD feller dom, er det ikke en anbefaling, det er en plikt vi må følge. Når staten bryter disse rettighetene, svekker det rettssikkerheten for oss alle. Nå må regjeringen handle. Vi som signerer dette oppropet krever at norske myndigheter